stund på jorden vil jeg gi deg, Jesus. For segre som du vant på Golgata, på grunn av den er all min synd forlåten. Av det liv du ga meg lever jeg i dag. Legg meg til jorden for deg, Herre. Ditt blikk så fylt av kjærlighet møter meg. O Jesus, jeg vil være i din nærhet. O, jeg alltid, alltid, alltid tjener deg. Min vei intet alltid lett at vandre. Den kamp jeg har kjempet kan bli hård. Men når det blir for få, da finner du meg. Og du tar meg ærlig varlig inn til deg. Rent meg til jorden for deg, Herre. Ditt blikk er fylt av kjærlighet møter meg. Vara i din närhet. Och det alltid, alltid, alltid ena dig. Min stund på jorden i vilja en vila. Och många har ju mistat du sa. Men Herren är det så viktig at får peka på din kjærleke varje dag. Da løyer meg til jorden for deg, Herre. Ditt blikk så fylt av kjærleke melter meg. O Jesus, jeg vil vara i din nærhet. Jeg alltid, alltid, alltid kjenner deg. Hei alle sammen. Veldig koselig å se dere. Det var veldig koselig å se nye fjes i dag. Altid koselig å se når det kommer folk som kommer litt langveis fra. Så velkommen skal dere være. Og Sverre og Sigrun, velkommen skal dere være. Jeg gleder meg skikkelig til å høre deg i dag, Sverre. Jeg har hørt en del på noen opptak, og det som kommer først er en av dem som jeg har hørt på nå. Og man blir jo så ved signet at man bare kan hente det her gull, eller vi kan plukke opp av den maten og få det akkurat når vi trenger det. Vi kan hente det på nettet. Det er blitt så godt at man bare kan fylle seg opp med Guds ord hele tiden hvis man vil. Velkommen til Johannes Bakken med band. Thank you very much. Veldig godt å ha dere her. Og den sangen du tok nå, den er utrolig god, og vi vil ha mer sang snart. Ja. Men jeg spørte... ja da. Johannes, du... Han kutte vår munn med latter og tunge med ja. Jubel. Johannes, han er en kar som er skikkelig full av fart og moro. Så det er alltid en glede. Det er kun en Johannes Bakken, og så er det en... Gudmund Jonsson, så er det to kjent i ja. Veldig koselig å ha dere her. Ja. Det er godt at vi hadde litt humor nå, fordi vi har fått en innledning, og jeg spurte Kolbjørn, har dere noen? Nei, det har dere ikke. Har du? Ja, jeg har visst det. Gud har jobbet med meg en stund, og det skal komme er tungt. Men ikke tungt, for det er godt, men det er tungt for meg å komme med. Vi har en gruppe som heter Salig Blanding her. Så er det noen som kjenner Ragnar Ingebrigtsen, han sitter bak der. Han kommer ofte med meterstokken sin. Og forbinder det med livet sitt. At han nå omtrent på denne meteren, som vi tar den rette veien da, nærmer seg oppi her.
Og det har jeg tenkt på jeg også. Han mistet faren sin når han var veldig ung. Så for han så ble det også det med den meterstokken, tenker jeg. Det blir veldig alvorlig. Man vet ikke om morgendagen. Man vet aldri hvor god tid man har. Og jeg kom til å tenke på det, at vi blir snart hentet hjem til himmelen, og det er så godt å vite. Vi har et håp i vente. Vi venter ikke på at undergangen skal komme. Vi venter på det som Sverre sa, kommer først, at vi skal rykkes opp i himmelen. Men så er det jeg synes er tungt. Det er å tenke på alle de andre som blir igjen. Og når vi tenker, hvor er vi kommet på den meterstokken da? Vi har jo fått et misjonsoppdrag, at vi skal ut og forkynne evangeliet til alle mennesker, så mye står på oss kristne, hva vi bruker tiden vår på. Så det jeg har som tema, det er en høstarbeid. Vær en høstarbeid, tiden er kort. For jeg tenker vi er veldig nærme nå, noen av de punktene jeg har tenkt på, vi har delt med dere i dag. Håper dere har tid til det. Så derfor tok jeg fram meterstokken. Så er det en sang som heter «Om i morgen var den dagen da Jesus skulle komme tilbake. Skulle du vilja at leva i morgen som du lever i dag? Se, skulle du inte redan i dag hans frelsning bejaga, om i morgen var den dagen da Jesus skulle komme?» Det er alvorlige ord, men for som er frelst så er det et håp og et løfte, og vi har en trygghet og en ro at vi er berget i båten. Men så tenker vi på dem som er der ute, som kanskje er i stormfylt hav og ikke ser annet enn bølger i livet sitt. Så jeg måtte nødt til også finne tekster til Kurt og Roland sin. Jesus kommer. Han kommer snart igjen. Det har han lovet oss, for han er sanningen. Jesus kommer. Han er her nær som helst. Og så, han er her nær som helst. Ja. Han er sanningen, og at du må være redig, ja, for han kan komme når som helst. Nå stopper det seg for meg. Det hadde ikke det skrivet ned, det er typisk. Jo, der har jeg det. Stress, indre stress, når han skal si noe. Det er mange som tror. De som står på plattformen og synger og sier ting, det er så greit for dem. Men der er det altså. Jesus kommer. Han kommer snart igjen. Det har han lovet oss, og han er sanningen. Jesus kommer, han er her nær som helst. Derfor er det viktig at just du, min venn, blir frelst. Så er du der ute nå på nettet som ikke har tatt imot Jesus, så er det her alvorlig, for vi vet ikke når på meterstokken det er innen at Jesus henter alle frelste hjem, og så står du igjen. Bibelen forteller oss litt om hva tegna skal være når det nærmer seg. Og vi er veldig trygge på i dag at vi har aldri sett flere tegn på denne tidas tidsutholdning som er da før Jesus henter oss, nådetida. At det er kort tid igjen, for noen av de tegna er krig og rykter om krig. Har vi det? Sjekk. Hav og brenninger bruse, har vi det? Sjekk. Som i Noah Lots dager, hvis vi leser om det i Lukas 17, 26, 28, er det sånn i dag? Sjekk. Vi går mer og mer mot et pengeløst samfunn. I stedet for penger så bruker alle nå kort eller vips. Og det ligger klart allerede i flere land en skip som er plassert inne i hånda, som skal brukes til å åpne dører, og nå ligger snart klart å bruke til å betale med. Alt dette her er på nyhetene på nettet, og det vet vi mye om. Og i USA og Sverige så er flere steder nå der de allerede har begynt å bruke denne skippen i flyselskap blant annet. Og så er det en mann som er et geni ut av like, som verden aldri før har sett, som heter Elon Musk. Jeg vet ikke om noen av dere har hørt om Neuralink. Han jobber jo med så mange ting, men en av de tingene er Neuralink, og Neuralink det er en skip som nå skal inn i hodet. De har forsket nå på det her i apekatter, og fått apekatter til å via tankene kunne styre data via Bluetooth. I desember
så var det et langt foredrag på nettet av Elon Musk og hans medarbeidere om akkurat det her, at de ville begynne å implantere og forske det her på mennesker om 6 måneder. Det var i desember. Nå er det 3 måneder igjen. Men Bibelen sier, frykt ikke når dette skjer, men løft blikket, det nærmer seg. Vi som har tatt imot Jesu frelse, venter på han, kommer tilbake i skyen for å hente de som venter på han. Der er vi fri all forfølge, sorger, sult og nød, og alt det som er vondt i denne er en evig glede som venter oss. Og det er derfor vi har den der gleden. Vi vet at vi er berga når vi har Jesus som har tatt bort all vår synd. Og hvis de som er der ute, hvis de ikke ser at de er syndere og trenger Jesus, så får de ikke den frelsen. De trenger den frelsen. Og hvis du tenker da på våre naboer, våre familiemedlemmer, alle dem vi møter, kassadama, bussjåføren, som kanskje ikke er frelst, da burde det med for vår kristne gjøre noe med oss. Da burde vi våkne. For vi er kalt til å vitne. Vi er ikke kalt til å streve og bære byrdene selv. Det er mange som ikke har barna sine med, som kanskje strever og lurer på Gud, når skal du svare? Men da er det viktig at vi skal overgi alt til Gud som har kontrollen, men vi må være koblet på han. Og når jeg var i Fyresdal nå, så hadde vi damene på vårt rom en samtale om det å være koblet på. For vi snakket om hva er det vi er opptatt av i hverdagen. Hva er det som fyller dagene våre, timene våre, ukene våre? Er vi flinke til å sette av tid til Gud og høre på han, hva han har å si oss? Så jeg laget noen punkter, for det her snakket jeg til meg selv, for det her var noe vi tok opp der i Fyresdal når vi var der, som er alvorlig, ble veldig alvorlig for meg. Hva bruker jeg min tid til? Det var på et møte her med Inge for 5 år siden kanskje, når starten han kom, så kunne vi få påfyll av Jesu omsorg, og det ville jeg ha. Og det fikk jeg. Men jeg fikk så mye at jeg ikke klarte å bære det, følte jeg selv, fordi jeg skjønte ikke hvordan jeg skulle bruke det, så det ble en byrde. Og jeg kastet det vekk. Og det har jeg angret på. Når jeg var i Fyresdal nå, så skjønte jeg det at det er teltpluggene mine jeg skal vie ut. Jeg skal omfavne dem rundt meg. For det er faktisk veldig viktig at dem blir frelst som er rundt meg. Det er min oppgave her. Alle her har et mål i sitt liv, og det er å få med seg sine rundt seg. Dem Gud har gitt deg. Så hva skal vi gjøre? Jeg har satt opp noen få punkter. Jeg skal prøve å være rask da. Nummer 1, det er å lese og høre Guds ord. Prøv jevnlig å fylle oss på med det, for det er mat for oss. Så faste og be med takk. Sverre har sagt, man skal ikke akke, man skal takke. Og det er et veldig godt tips. Vi skal takke Gud for alle ting, for han hører. Og ordet faste kan skremme mange, men hva er egentlig det i ditt liv? Kanskje faste for deg er å la være å se på den krimserien der, eller bare slutte å se på telefon så mye, eller som er for meg, jeg bruker mye tid på telefon. Kanskje det er min faste. Det er ikke sikkert at jeg må slutte å spise en uke, liksom. Hvis ikke jeg har fått det spesielt, da, som at Gud har sagt, men nå skal du faste over det, for det har jeg gjort. Men da er det veldig, da får du det veldig klart. Men kanskje din faste er å legge vekk noe annet og gi Gud den tiden din som du ellers ville brukt på noe annet. Og så nummer 3, ha nød og omsorg for de rundt deg. Altså se dem som går rundt der. Ser du noen som du føler at du skal prate med, så vær lydig og gå på det. Og det har jeg som nummer 4, vær lydig og gå til det Gud gir deg. For det er helt sikkert på at ber du om at Gud skal gi deg noen, og våkner om morgenen at hva har Gud for meg i dag? Vær sikker på at du møter noen. Ja, det er sant. Og så nummer 5. Da skal jeg stoppe på det. Stole på at Gud har kontroll. Så har jeg et bibelvers da, som er veldig godt inntil det her, og det er Jesaja 55, 10 og 11.
For lik regn og snø som faller fra himmelen og ikke vender tilbake dit før de har vannet jorden, gjort den fruktbar og fått den til å spire, gitt såkorn til dem som skal så, og brød til den som skal spise. Slik er mitt ord som går ut av min munn. Det vender ikke tomt tilbake til meg, men gjør det jeg vil og fullfører det jeg sender det til. Så kan vi gå med de ordene når vi skal ut og så nå menneskene rundt oss. For tiden er kort, vi vet ikke hvor lenge, for det er det bare far som vet. Men vi er ikke alene, og vi har alltid han med oss, og sett av litt av tiden din. Ja. Jeg må sette av litt av min tid. Men hvis alle gjør det, så tror jeg det blir vekkelse. Skal vi be? Takk, Jesus. Takk, far. Takk, den hellige ånd. Takk at du er her og styrker oss i dag. Takk at vi kan bare ete av dine kilder og bli fylt på. Takk at du også når noen der ute som kjenner det at de har noe i livet de mangler. Og så har de ikke sett at det er deg, Jesus. Ber nå at du skal nå dem der ute, så de skjønner det at de trenger deg. De trenger den billetten til himmelen. Takk, Jesus, at du er med hver enkelt her, og at du taler klart og tydelig til dem også, hva de skal gjøre fremover, Jesus. Jeg ber om at du skal styrke hver enkelt og være med dem. Jeg ber for Sverige i dag at han skal få styrke til det han skal si, og må han, den hellige ånd være sterkt over han i dag, Jesus. Takk. Amen. Da blir det litt mer sang. En eller to, dere kan styre litt selv hva du tenker. Dessa siste dager har man hørt at på nytt bygga opp et Babels tårn, så mange har sin hjerna brutt for at komme opp til månen eller møyligen til Mars. Vi har fått pioner og rope var. Vi skal høyere enn månen, vi skal fara bort. Vi skal fare hjem til Jesus, han som er vår beste venn. Vi skal fare like inn i himmelen. Da behøves et gjetter, dyrtlig ei innvendig er. Når de frelste lemmer jordet, er det andens kraft som bær. Astronauter, kokonauter, de har kretset. De skal stå der med kroning under denne store syn. De skal fare bort om månen, de skal fare bort om mars. De skal fare bort om vintergård og fjern her med hast. De skal fare hem til Jesus, som er vår beste venn. Vi skal fare like inn i himmelen. Sei, min venn som her har lyst, har du ordnat med ditt pass? Eller tenker du ei lenger enn til månen eller mars? Om du lemner deg i Jesu hender nu, min kjære venn, våra venner med vela og resan til himmelen. Vi skal fara bort. Vi skal fara bort om mars, vi skal fara bort om vinter, gata gjerne her ved hast. Vi har farat til Jesus, han som er vår beste venn. Vi skal fara like
inn i himmelen. Ola spurte om jeg ville synge en sang i dag. Ja. Og så sier jeg at jeg litt hås, og det vil jeg sikkert høre. Men jeg har en sang som til den hylleste til min mester og herre. Det er en spesiell hendelse rundt dette. Jeg datt gjennom et silogolv. Og jeg kjente det at hadde jeg fortsatt da, så hadde jeg blitt, hadde jeg omkommet. Kort og godt. Ja. Og det var som jeg prøvde å liksom komme videre, så bare bratt det rundt meg. Det brast og brast og brast. På den ene siden var det en sånn stor gammel mjølbyle som holdt på å truge meg ned. På den andre siden var det en landbruksmotor som veg vel med 100-150 kilo. Den stod helt på vippen. Under meg var det stein, materialer, ja, diverse ting som var bare raset ned der, og der hang jeg. Så fikk jeg på en måte, underlig nok, jeg skjønner ikke ennå, jeg fikk ringt til kona mi, eller jeg ringte først til svigerdatter mi, og så til kona mi. Og da kjente jeg faktisk at det er engler rundt oss. Ja. Beina var surret inn i et eller annet. Det kom ikke løst. Det var ikke som et fiskesnøre som hang der. Og så kom de da, og de kunne ikke komme bort til meg, for da hadde alt gått ned. På et eller annet vis så fikk de rydda litt, så fikk jeg lagt meg på ryggen, og så fikk jeg åla meg ut. Og så kjente det. Du skal ikke støte din fot på noen stein. Og så sier vi det, akkurat til svigerdatteren vår, at vi leste salme 91 i dag, og det gjør vi hver dag. Og det vi anbefaler alle å gjøre, les salme 91 hver dag. Ja. Han skal bevare deg på alle dine veier. Det er jo så fantastisk. Men da skal jeg prøve. Men Elisabeth, jeg spurte om du kunne spille litt piano inntil, men... Ja? Så... Da skal jeg synge en sang, «Å, hvilken nåde og miskunnighet». Ja. Skal jeg prøve så godt jeg kan, det får bare ta stemmen min slik som er. Sidur. Sidur, ja. Kjell, han bare spiller litt sånn, og så kommer jeg inn etter hvert. Og så bare legger dere på. Her er det bare slik som det faller seg inn. Stadam, for syke blinde
Jesus, han er vårt svar. Han vant en seier så underbar. Men vi har Jesus, han er vårt svar. Han vant en seier så underbar. Kjell! Gudmund, veldig fint. Det er veldig fint å høre det som Gud verner om sine. Det er godt. Litt opplysninger. Til tirsdagen så er det Spire, altså barne- og ungdomsklubben her. Det er aktiviteter av masse forskjellige slag. De lager ting, og det er litt hobby og sånn. Og det er veldig koselig. Det er veldig velkommen, den som har lyst til å komme hit på tirsdag. Hver 14. dag er det vel de har det, klokka 6 til klokka 8 på kvelden. Og på torsdagen så er det igjen møte med Sverre Grønlund, og da er det siste møte denne måneden, og vi har som tradisjon, da blir det nattvær først, og så på slutt etter møtet så har vi kaffe og kake. Så det er hver måned så koser vi oss ekstra. Og så har vi da noe som Kolbjørn skal si. Som alle har skjønt, så er jo jeg da Ruts forlengede arm. Nei, jeg skal slå et slag for et arrangement til søndagen på Hedalshuset. Jeg vil si en, kaller det en stor sangkveld. Jeg tror det blir veldig spennende. Det er mye gode sangkrefter. Ragnar Ingebetsen skal være med, og Gunnar Åsen, og jeg og Gunnar Lofthus, og ja, Kristoffer Særsland og Kjell Ingolfsrud og Willy Dalskås. Så det tror jeg blir veldig bra, veldig spennende. Så der er det hjertelig velkommen. Det er søndagen klokka 5. Så da blir det mye sang og musikk og litt bevertning og litt god tid til å prates litt. Og så ja, blir det mest sang og musikk selvfølgelig den kvelden da. Så blir det Willy som holder en andakt for kvelden. Så der er alle sammen hjertelig velkommen. Da skal vi ta opp en gave, og er veldig takknemlig for alle som er med og gir, både på nett og her i menigheten. Det vil si at jo mer støtte vi får, jo mer kan vi nå ut, så takker dere veldig for bidraget dere kommer med. Det setter vi stor pris på. Vipps-nummeret er 86828. Er det ikke det? Oi, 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 jeg sier feil. Det var mitt nummer, det. Ja, 85756. Det var median det, som var på den jeg sa. Du kan gå og ta en sang etterpå, og så kommer Sverre opp. Tempelskaren som offret for sin synd ble en stakkars kvinne hjelpeløst brakt inn. Skriftlærde samlet seg under i det. Manasse
Tal du om straffedom, viste til sin lov. Jesus seg bøyde ned uten et ord, mens han hadde spenningen sin. Heller ikke jeg fordømmer deg. Landsjøyde bilmona, grasta seidia, arstøyde magana magani, lonsjona magaidi, blasta kara masana masinto. Heller ikke jeg fordømmer deg, sier Herren. Du har tatt din tilflukt til mitt, og jeg vil være med deg i mørket, i lyset, i de tunge stunder og de lyse stunder. Om det går gjennom trange daler og høye tinder, så skal du vite det, at jeg vil være med deg. Jeg vil lede deg fram til det evige målet, himmelens herlighet. Derfor skal dere ikke frykte og se dere engstelig omkring det som skjer rundt dere i tiden. Nei, dere skal kaste deres blikk opp på meg, og jeg vil være med dere og verne dere som en mor, som en Herrens vinge vil hvile over dere på en spesiell måte i denne tiden, så frykt og engstelse skal vike fra dere som en dugg i morgensolen.
Aramani, Glando, Breide, Maguna, Masaidia, Rasjani, Ishtoidi, Maguna, Blandani, Gloria, Brastakaidi, Maguni. Hellighet og ære følger i mine fotspor, sier Herren. Og dere skal ha en forventning til hva jeg vil gjøre i disse tider. Jeg vil åpenbare min kraft og herlighet for de som er mottagelige og vil ta imot det jeg vil gi den enkelte. Og dere skal få kjenne og erfare det, at når dere søker mitt rike og min nærhet, så skal jeg fylle deres tanker, hjerte og sinn med det som godt er, og visdom og kunnskap fra hemmelige kilder. Og dere skal kjenne og bli forundret, og se hvordan jeg leder an i denne tiden, på en helt spesiell måte. For de som søker mitt rike, og vil leve i min nærhet, de skal ikke gå skuffet bort på noen som helst måte. For jeg skal være det jeg har sagt, Jeg skal være midt iblant dere. Aidia, grasta guna, maranata, landa pleidi gloria, shatugani, amen. Ja, tiden nærmer seg da jeg vil komme tilbake og hente min brud. Og måtte bruden si, kom Herre Jesus, ja kom meget snart, amen. Amen. Shabratukinde maralatsu timantukoni og santona. La oss ikke minere sånn om i situasjonen. Og rasset i kendor i elementu. Herren ønsker å bare utgyde sin ånd og sin kraft over denne plassen. Herren ønsker bare å fylle den enkeltes behov og kjenne nådestrømmen fra himmelens ærlighet. Vi fyller den som søker hans åsyn og som vil leve nær ham og søke hans nærhet på en spesiell måte. Og du skal ikke bli skuffet, sier Herren. Du skal ikke bli skuffet. Og du skal se mektige ting og gjerninger som kommer fram i denne tiden. Når mørket kommer, så skal dere vise at lyset er nærere enn dere aner. Tiden er kort heretter. Amen. Amen. Immanuel. Shabarante. Og det er godt å være her, altså. Ja, takk, Jesus. Ja. Det er fint at han monterer en mikrofon bak der, i tilfelle Den hellige ånd, da, men han behøver ikke noen mikrofon her hos meg. Det var fint å høre deg synge, Gudmund. Det bør du gjøre igjen. Olav, han har en egen evne til å få oss ut på noe som vi ikke har gjort før. Og det må vi bare være åpen for. Og veldig fint å høre det du hadde, Elisabeth. Du har tenkt en del før du kom, men nå kan du slappe av og ta imot det Herren har gitt meg. Amen. Ja. Og jeg har trippet litt grann med tanke på det, for det er når man får noe godt ifra Herren, og kanskje også noe da, som man ikke har sett før, så er det er veldig spennende, altså. Amen. Og det er ikke et privilegium bare for en som er predikant, men det er noe som alle troende kan få oppleve, at Herren kan vise deg nye ting, ikke minst da i sitt ord, og han kan gjøre at du også kan være med og formidle det til andre. Jeg skal lese et par vers fra Det gamle testamentet, fra 5. Mosebok, det første kapittel, og ifra vers 10, 5. Mosebok 1, fra vers 10. Herren deres Gud har gjort dere tallrike, og dere er i dag så mange som stjernene på himmelen.
Måtte Herren deres fedres Gud gjøre dere 1000 ganger så tallrike som dere nå er, og velsigne dere slik som han har lovet. Det er også et annet vers som er i flukt med det, og det er 1. Mosebok 24, og vers 60. De velsignet Rebekka og sa til henne, «Måtte du, vår søster, bli til 1000 ganger 10 000. Måtte din ett innta fiendens porter.» Amen. Gud har en multiplikasjonstabell, og den har jeg tenkt å si litt om i kveld. Når Gud multipliserer, da kan jeg jo, for å holde meg litt innenfor det som har med matematikk å gjøre, tenk at du kan bli velsignet av matematikk. Noen har jo vært liksom livredd for det faget siden de gikk på skolen, for det var deres verste, fag, matematikk. Men du skjønner, det er en del herlig matematikk i Guds ord, som du blir veldig velsignet ved, og det har jeg blitt. Og før jeg da sier noe om dette når Gud multipliserer, så kan vi jo ta med den andre tabellen også. Guds addisjonstabell. For Gud bruker den også. Og det er sånn at Guds multiplikasjonstabell, det er en utvidet utgave av hans addisjonstabell. Og du vet hvordan det er. Når du adderer, da bruker du plusstegnet. Når du multipliserer, da bruker du gangetegnet. Og Gud bruker begge deler. Det er ofte mye herlig som skjer når Gud adderer. Og da brukes betegnelsene gjerne dobbel eller dobbelt. Og jeg vil nevne noe som er veldig grunnleggende og som er viktig å forkynne. Og det er den hemmeligheten som ligger i når to står sammen. Det står i Forkynneren, det 4. kapittel og det 9. verset. Det er bedre å være to enn en. De får god lønn for sitt strev. Og her er det tale om dette gudgitte partnerskap som har med mann og kone å gjøre. Når Gud skapte kosmos og jorden, så var han svært fornøyd. Gud så på det og syntes det var veldig godt. Men når Gud skapte det første mennesket, Adam, i sitt bilde, så sa han, det er ikke godt for mennesket å være alene. Og derfor sier Gud, jeg vil lage en hjelper av samme slag. Og da skapte Gud Eva, og så føyet han Adam sammen med Eva. Og de to navnene på hebraisk, de er ganske like. Adam på hebraisk, det er Ish. Og Eva, det er Isha. Og derfor så står det i 1. Mosebok 2, vers 24, «Derfor skal mannen forlate sin far og sin mor, og holde fast ved sin kvinne, og de to skal være én kropp.»
Hva kunne du tenke at det står sikkert langt ute i Bibelen? Nei, det står i forbindelse med skapelsesberetningen. Så ekteskapet, det ble innstiftet samtidig med skapelsen, altså. Og derfor så sier Jesus om ekteskapet i Matteus evangeliet 19, fra vers 4, så sier han: «Har dere ikke lest at skaperen fra begynnelsen av skapte dem som mann og kvinne, og sa derfor skal mannen forlate far og mor og holde fast ved sin kvinne, og de to skal være én kropp? Så er de ikke lenger to, de er én kropp.» Og så sier Jesus: «Og det som Gud har sammenføyd», du kan gjerne si «det som Gud har lagt sammen», «én pluss én ble to», men samtidig så ble det også på en annen måte, de to ble til én. Og det skal mennesker ikke skille. Man kunne si veldig mye om det. Det er to kjønn. Det finnes ikke flere. Nei. Og jeg tenker som så, det er nok også. Ja. Gud mente i hvert fall at det var nok. Og jeg er enig med han. I Forkynneren så står det enda et vers i det fjerde kapittel. Det står i vers 12. Der står det om to som er lagt sammen. Og det står: «Om en blir overvunnet, kan to holde stand.» Ja, det er sant. Og så kommer det: «En tretvinnet tråd ryker ikke så fort.» Og hva innebærer det? Jo, det innebærer at her kan det bli en tretvunnet tråd av det forholdet mellom mann og kvinne, fordi Gud kommer inn i bildet. Mann og kvinne pluss Gud, det er en tretvunnet tråd, og den ryker ikke så fort. Og Bibelen taler veldig klart og sterkt om hvor det er nødvendig at de to står sammen. Og det er en sånn velsignelse. Og det er noe som egentlig forarger djevelen veldig. Du vet, djevelen, han fikk aldri en kone. Nei. Og jeg holdt på å si, godt er det. Du skjønner, Gud har veldig sans for det her med mann og hustru og barn. Det er Guds måte å lage menneskeslekten på. Og det er en veldig hemmelighet når to står sammen. Da er det bedre enn én. Og når Gud er med, så er det en kombinasjon som ikke ryker så fort. Dette gjelder også når vi snakker om bønn. Og Jesus sier noe veldig sterkt om det, jeg er bare i addisjonstabellen enda. Der taler Jesus om når to står enige sammen i bønn. Det er veldig underfullt å få be alene. Bibelen taler om lønnkammeret, stedet hvor du er der innenfor Gud. Og du kan prise han og tilbe han, og du kan be om hva du måtte ha for behov. Og så vet Gud ikke bare om det, men han vet også om alt det andre som ikke du nevner for han. Men så finnes der en side til ved bønn, og det er når to står enige sammen i bønn. Og i Jesu ord,
I Lukas 18 så sier Jesus, det som to av dere her på jorden blir enige om å be om noe. Dersom to av dere her på jorden blir enige om å be om noe. Og så legger Jesus til noe veldig sterkt. Hva det enn er. Hva det enn er. Skal de få det av min far i himmelen? Og så kommer det en... Da kommer den tretunnede tråden inn i bildet igjen, for da sier Jesus, for hvor to eller tre er samlet i mitt navn, der er jeg midt iblant dem. Halleluja. Tenk hvor mye det ordet er blitt misbrukt. Når møtelederen synes det er få på møte, ja, det er godt at hvor to og tre er samlet, så er han midt iblant oss. Det har aldri vært ment å brukes som en eller annen forklaring på at jeg får på møte. Det er å misbruke Guds ord, det. Vet du hva det er for noe? Åndelig svada. Det er hva det er. Ja, men jeg har ikke hørt deg tale sånn. Nei, du har ikke det. Og ikke kommer du til å få høre det heller. Men det der tale om her... Det er dette sterke som skjer om det kun er to eller tre som er enige om å be om noe i Jesu navn. Da er han der. Så da vil alltid de to være tre. Og de tre vil alltid være fire. Kan vi si det? De to vil alltid være tre. Og de tre vil alltid være fire. For det er en til der. En veldig hemmelighet. Opplever at det er flere og flere nå som ønsker at jeg skal stå med dem i bønn. Og noen ganger, vet du, så må du passe deg litt for hva du lover. For det at du kan love veldig mye, altså. Og da er det jo om å gjøre at du holder litt av det også. Så kanskje du gir dem det forbehold når de sier, kan du be for meg? Så kan du ta et lite forbehold og si, ja, når Herren minner meg om det, så skal jeg gjøre det. Så ikke du skal gå rundt og ha dårlig samvittighet, fordi du ikke ber for alle som ønsker at du skulle be for dem. For det er ikke meningen at vi skal gå rundt med det. For vi kunne bedt mye mer, for mange flere. Men det er ikke meningen at vi skal gå rundt og ha dårlig samvittighet, fordi vi ikke ber for alle og enhver. Nei. Amen. Men hvor to og tre står sammen i bønn, der åpnes det veldige muligheter. Og jeg skal gjøre meg ferdig med dette, med den doble. Det går an å oppleve en dobbel salvelse. Og det står så fint i 2. kongebok, det andre kapittel, så står det om Elia, og så står det om Elisha. Og det var jo en sånn salvelse over Elia. Faktisk så tales det om at noe av den salvelsen vil prege også menigheten før Jesus kommer. Eliases ånd og kraft. Det er ikke noen tilfeldighet at de som møtte Jesus på forklarelsens berg, det var hvem? Det var Moses og Elia. Loven og profetene. Og de lever i beste velgående, skjønner du? Ja, ja. De har ikke fått oppleve herlighetslegeme, men de har skikkelser, så de kan være gjenkjennelige om så er. Men Elia... Han hadde fått beskjed om det at nå er din tid og din tjeneste i ferd med å være over. Og den unge Elisha, han fulgte ham og ville ikke gå ifra ham. Han også visste at nå ville Elia bli tatt fra ham. Og så står det i 2. kongebok, kapittel 2 og vers 9, mens de gikk over, sa Elia til Elisha, «Si meg, hva kan jeg gjøre for deg før jeg blir tatt fra deg?»
Og Elisha sa, gi meg da, la meg da få en din ånd i dobbelt mål. Det var ingen liten bønn. La meg da få din ånd i dobbelt mål. Og Elia svarte, det er vanskelig det du ber om. Men hvis du ser meg, når jeg blir tatt opp eller bort fra deg, skal du få det, ellers ikke. Og gjett om Elisha holdt seg helt inntil Elia. Og han så disse vognene og hestene som kom og hentet han hjem. Og han fikk den dobbelte delen som han ba om. Men det som var budskapet mitt, vet du, det var ikke når Gud aderer. Det er herlig det. Underfullt er det. Og jeg takker for alle disse her tilleggene han har gitt gjennom, inklusive min elskede hustru. Men når Gud multipliserer, og da skal jeg ta deg med i Guds ord. Det står nemlig litt i Bibelen om at Gud, han er jo den som gir, og han gir rikelig. Han er den som aderer, og han er den som multipliserer. Hans motstykke, djevelen, han gjør det helt motsatte, han stjeler. Og det står litt om det i Guds ord, både i Det gamle testamentet og i Det nye testamentet. Og det står at når tyven har vært på ferde hos deg, da bruker Gud gangetabellen. Han bruker ikke addisjonstabellen, men han bruker gangetabellen. Jeg merkte det. Djevelen, han stjal fra Jobb. Og han stjal sauer, kameler, okser, eselhopper. Han stjal hans sønner og hans døtre. Og så stjal han til slutt helsa ifra Jobb. En del de slutter lesningen av Jobbs bok der. Men det har ikke Herren ment vi skal gjøre. For det var nemlig sånn at det var ikke Gud som ville at Jobb skulle miste alt dette. Og du kan spørre deg, hvorfor tillot han da djevelen å gjøre det han gjorde? Og jeg er så glad for jeg har lest slutten av Jobbs bok, og forklaringen er, fordi Gud ville gi ham mer enn før. Derfor tillot han det. Amen. Derfor står det i Jobbs bok 42, og vers 10. Men Herren vendte Jobbs lagnad da han ba for vennene sine, og lot han få dobbelt så mye som han hadde hatt før. Dobbelt så mye. Av både sauer og kameler og okser og eselhopper og sønner og døtre. Ja, men hva med helsa da? Jo, han fikk en dobbelt del der også. For det står nemlig i Jobb 42, vers 12, og Herren velsignet Jobbs siste år mer enn de første. Altså mer enn han hadde før djevelen begynte å stjele og plage han. Og så står det i det 16. verset, deretter levde Jobb i 1,5 år. Nei. Deretter levde Jobb i 140 år. Og det står at han fikk se barn og barnebarn i 4 slektsledd. Og konklusjonen, hvordan gikk det med helsa hans da? Så døde Jobb, gammel og mett av dager. Han var ikke sulten på en dag mer, han var mett. Og han ble en gammel, salig mann som gikk rikere hjem til Gud enn han kom før fienden plaget han. Der kom Gud
og velsignet dobbelt, og tyven måtte gi fra seg. Ikke bare det han hadde stjålet, men dobbelt så mye. Når tyven er på ferde i nådens tidshusholdning, for det er han. Vet du hva Gud bruker da? Da bruker han ikke addisjonstabellen, men da bruker han multiplikasjonstabellen. Det står i Johannes evangeliet 10:10. Der sier Jesus tyven, og han refererer til djevelen, kommer bare for å stjele og myrde og ødelegge. Og så sier han, jeg er kommet for at dere skal ha liv og overflod. I ordspråksboken, det 6. kapittel, så står det litt om hva som skjer om tyven blir grepet. Og det kan du ha i tanken her nå, når jeg taler om hvordan, om tyven har vært på ferde hos deg. For der står det i ordspråket 6, vers 30, ingen forakter en tyv når han stjeler for å stille sulten, men blir han grepet. Og det er det, skjønner du. Det er det som er tingen. Det er at det går an at tyven blir grepet. Og hva skjer da? Da må han bøte dobbelt. Nei, sju dobbelt. Ser du multiplikasjonstabellen? Er inne i bildet. Da må tyven bøte sjudobbelt, og han må gi fra seg alt han har i sitt hus. Så sier du, ja, men det var fra ordspråket. Er det noe som vi finner i det nye testamentet? Ja, vi gjør det, og vi finner det hos Jesus. La meg lese Markus evangeliet 3. Der står det i vers 22. De skriftlærde som var kommet fra Jerusalem sa, han har Beelzebul i seg. Det er ved hjelp av herskeren over de onde åndene at han driver de onde åndene ut. Da kalte han dem til seg og talte til dem i lignelser. Hvordan kan Satan drive ut Satan? Om et rike kommer i strid med seg selv, kan det rike ikke bli stående. Og om et hus kommer i strid med seg selv, kan huset ikke bli stående. Om nå Satan har reist seg mot seg selv, og er kommet i strid med seg selv, kan han ikke bli stående. Da er det ute med han. Men hør nå, det er en annen måte, vet du. I stedet for at han kommer i strid med seg selv, så er det en annen ting som kan skje, og det er at en som er sterkere enn han kommer inn i bildet. Og jeg er veldig glad for at det er en som er sterkere som har kommet inn i bildet og har forandret hele situasjonen. Og Jesus sier, ingen kan gå inn i den sterkes hus og røve det han eier uten at han først har bundet den sterke. Og så bruker Jesus et herlig kraftuttrykk. Vet du hva han sier? Da kan han plyndre huset hans. Hva er det Jesus har gjort? Han har bundet den sterke. Han har tatt fra han alle våpnene. Og han har utfordret hans sine etterfølgere i hans navn til å hva? Plyndre huset hans. Det vil si, ta tilbake alt det djevelen har stjålet. Rart at det ble så stille nå. Nå er det en veldig god anledning til å si amen. Men det kommer mer. Det er det som opplever at virkelig tyven har vært på ferde. Både i noe av det som Jobb opplevde, med det som har med det de eier å gjøre,
med det de har av arbeid og inntekt å gjøre, med barna sine og med helsa si. Det er ingen som mister alle sine eiendeler og som mister sine barn og mister helsa fordi Gud gjør det og har behag i det. Det er tyven som er på ferde. Men det som er vidunderlig, det er at Jesus kan komme inn i bildet, og så kan han bruke gangetabellen. Nå skal ikke du bare få dobbelt for det som du ble fratatt, men du skal få 7 ganger. Amen. Du vet, da er det sånn at da vil etter hvert djevelen angre veldig på at han prøvde seg på deg. For han må gi fra seg så mye mer enn det han greide å ta. Det er også en annen side med det her, og det er at når du sår inn i Guds rike, da bruker Herren gangetabellen. Og jeg gir deg noen eksempler på det. Isak, han er jo på mange måter et sterkt bilde på Kristus. Abraham et bilde på Faderen. Isak et bilde på Jesus. Rebekka et bilde på menigheten. Tjeneren som var inne i bildet, Eliezer, et bilde på den hellige ånd. Og det at Isak var gjenstand for dette, at far ble bedt om å offre han, det er jo det Gud gjorde med sin sønn. Så derfor så er Isak et veldig sterkt forbilde på Kristus. Og det står om Isak da han hadde fått Rebekka. Så ble det hungersnød, og da dro de til Gerar. Det var Filisterland. Og hva gjorde Isak der? Jo, det står i 1. Mosebok 26. Og i det første verset så står det, da det ble hungersnød i landet. Og så står det i det 12. verset, Isak sådde korn der i landet, og det året fikk han 100 ganger det han hadde sådd. Altså, det var ikke fordi at det var en sånn veldig overflod i det landet, for det var hungersnød. Og hva gjorde Isak da? Sådde korn. Og hva gjorde Gud? Han gjorde at han fikk 100 ganger det han hadde sådd. Da brukte Gud multiplikasjonstabellen. Og så står det, Herren velsignet han, så han ble rik. Han ble mer og mer velstående, og til slutt var han svært rik. Han eide småfe og storfe, og så mange slaver at filistrene ble misunnelige på ham. Så sier du, ja vel, det er jo det gamle testamentet du er i nå. Ja, men vet du hva som er forholdet med det nye? Der er det enda bedre. Det er den eneste forskjellen. Så når du tar de sterkeste løftene som finnes i det gamle testamentet, så kan du regne med at de som vi har i den nye pakt er enda bedre. Og Jesus, han brukte gangetabellen. Han brukte den på et ganske sterkt område, nemlig med å tilgi. I Matteus evangeliet 18, så taler Jesus til Peter som spurte han om det her med tilgivelse. Og det står i Matteus 18, 21, da gikk Peter til ham og spurte, Herre, hvor mange ganger skal min bror synde mot meg, og jeg likevel tilgi ham? Og da brukte han addisjonstabellen. Så mange som 7. Og hva er det Jesus sier?
Ikke sju ganger svarte Jesus, men jeg sier deg 70 ganger sju. Hva betyr det? Betyr det at du skal ha en egen dagbok, og der skal du føre antallet ganger som din bror eller søster synder mot deg, og når det har kommet til 490, så er det slutt? Er det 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 betyr? Nei, det Herren vil si, det er at om du syns det er mye med sju, så må du gange det 70 ganger. For sånn er Guds nåde imot deg. Og så mye nåde kan du gi videre til andre. Amen. Og så bruker Jesus gangetabellen om å gi. Og Markus evangeliet 10 sier det her veldig sterkt. Jeg kom til å tenke på det, jeg tok opp mobilen her, for jeg ville forsikre meg om at det var riktig. Du vet, det er en fordel vi har levd noen år. Blant annet så husker jeg en del gamle myntenheter, og gamle sedler som ikke eksisterer lenger. Vet du hvilken seddel som jeg husker? 5-kronerseddelen. Ja, den har jeg aldri sett, sier du. Nei, det var etter din tid. De slutta å trykke den i 1964. Men når jeg begynte som forkynner, som nygift med Sigrun, da var det fortsatt etterspørsel etter disse 5-kronesedlene. Fordi at da brukte man kollektbøsser når man samla inn kollekt. Og de var gjerne av metall. Og de var ikke engang sånn som den her, som er fora på innsida. Sånn at hvis du da la mynter, så hørte du det. At det klirra i mynter. Og da var det noen som tenkte, hvordan kan jeg gi en stille kollekt uten å gi for mye? Og da ble løsningen for dem, jeg må sørge for å ha 5-kronesedler. Og det jeg sier nå, det høres kanskje litt latterlig ut, men du skjønner, jeg var i den menigheten hvor en person hadde det som en spesialitet, at han gikk fram til kassereren etter kollekten var talt opp, og så veksla han inn igjen 5-kronesedlene. Ja. For det var om å gjøre å samtidig gi en stille kollekt, men så lite som mulig. Da tok Peter til orde, Markus 10, vers 28. Da tok Peter til orde og sa, hva med oss? Vi har forlatt alt og fulgt deg. Og da kunne Jesus si det, Peter, venter du at det skal være noe du får igjen for det du har forlatt for min skyld? Det kom ingen bebreidelse. Tvert imot så kom det et stjerneløfte ifra Jesus til Peter. Jesus svarte sannelig, og det ordet sannelig, det er ordet amen, som kan bety det er sant, eller la det skje. Jesus svarte, jeg sier dere, enhver som har forlatt hus, eller brødre, eller søstre, eller mor, eller far, eller barn, eller åkrer, for min skyld og for evangeliets skyld, skal få dobbelt igjen. Nei. 100 ganger igjen. 100 ganger igjen. Så sier du, ja, det er godt, det blir noe når vi kommer hjem til himmelen. Det var ikke det Jesus sa, vet du. Det er ikke i himmelen du skal få det. Nei, det er ikke det. Ingen
Altså, enhver som har forlatt hus, eller brødre, eller søstre, eller mor, eller far, eller barn, eller åkerer, for min skyld og for evangeliets skyld, skal få 100 ganger så mye igjen i den tiden som nå er. Skal han få hus, brødre, søstre, mødre, barn og åkerer, men også forfølgelser. Og i den kommende verden evig liv. Det er sånn at motivasjonen for å gi er ikke først og fremst for å få. Men når det er sagt, så er det veldig lønnsomt å gi. Og den som er klok, gjør seg bruk av det Gud har lovet i sitt ord. Og derfor så er det så vidunderlig å merke når Gud rører ved hjertene, så rører han også ved givertrangen, sånn at du får lyst til å være med og gi. Du er med og gir med glede. Og Herren ser det og velsigner deg rikelig tilbake. Tenk 100 ganger igjen her i tiden. Det er ikke synd på deg som har vært med å gi opp igjennom i alle år. Du skjønner, det er velsignelser som står og venter på deg. De står i kø og venter på deg. Amen. Og så må jeg avslutte med det som jeg håper jeg greier å fullføre det. Men det er bare så vidt, for jeg er så sprekkferdig av salighet. Og det har også en del sammenheng med det Elisabeth nevnte her. Dette med hvor mange skal vi ha med oss til himmelen. Og spørsmålet mitt er, hvor mange skal Herren gjøre deg til? Hvor mange skal Herren gjøre deg til? Hvor mye skal det Herren har investert i deg gi av avkastning? Og vet du at da bruker Gud multiplikasjonstabellen? Den lignelsen som Jesus sier er den mest grunnleggende i alle de han har, det er lignelsen om såmannen. Og da sier Jesus at hvis dere forstår den, så vil dere forstå alle de andre. Men hvis ikke dere forstår den, så forstår dere heller ingen av de andre. Derfor er den så fundamental og grunnleggende, lignelsen om såmannen. Og vet du hva det står i Matteus evangeliet 13, vers 23? Nå må du høre. Men det som ble sådd i den gode jorden, vet du at det er, hva er det snakk om her, skjønner du? Det er ikke snakk om det at vi sår noe som blir til det samme. Men her er det snakk om mennesker. Den gode jorda her, vet du hva det er? Det er mennesker. Ja, ja. Det er mennesker. Det som ble sådd i den gode jorden, det er den, står det. Det er den som hører ordet. Og nummer to, forstår det. Han bærer frukt. Og så sier Jesus, 160, 30 ganger det som ble sådd. Det er hva Herren ønsker når du hører Guds løfter og ord forkynt for deg. Hvem du er i Kristus, hva du har i Kristus, så skal du være den gode jorda. Sånn at det som blir sådd i deg, det vil resultere i en frukt. 100 ganger, 60 ganger, 30 ganger. Sånn at det ordet du har fått, det multipliseres i ditt liv, gjennom deg. Åja. Derfor sa Moses til folket, måtte Herren gjøre dere 1000 ganger så tallrike som dere nå er. Vet du hva Gud er? Unnskyld uttrykket, jeg fikk det av Herren.
Gud er en tusenkunstner. Ja, er han det? Han er en tusenkunstner, vet du? Ja, ja. Til Abraham så sa Herren, jeg vil velsigne deg rikt, og gjøre din ett så tallrik som stjernene på himmelen. Det har jeg lest mange ganger. Og jeg har også lest den sangen, hvor det blant annet er nevnt. Det her med, jeg vil gjøre din ett så tallrik som stjernene på himmelen. Så Abraham kunne se opp og telle stjerner. Og så tallrik skulle hans ett bli. Og da kommer denne herlige sangen. Gjør du som Abraham gjorde. Sku imot himmelen opp. Mens du da stjernene teller, vokser din tro, ditt håp. Og så står det, himmel og jord skal brenne, høyder og berg forsvinne, men den som tror skal finne, løftene rokke seg. Og nå skal du høre hva jeg fikk. Og som jeg aldri har forkynt før, men jeg gjør det nå. For Herren sa, se opp mot himmelen. Tell stjernene. Tell de du ser må det blotte øyet. Så mange kan bli frelst på grunn av deg. Amen. Vet du hva Herren sier til deg? Nå skal du ta en tur ut, og så skal du se opp, og så skal du begynne å telle stjernene. Og så kan du prøve å telle, og du skjønner det, noen ganger kan du telle ganske mange. Og så kan du si, Herre, da tror jeg deg, for at like mange stjerner som jeg kan telle, like mange skal komme til himmelen på grunn av meg. Amen. Hvorfor ble det så stilt nå da? Vet du hva du skal gjøre med det løftet? Sette foten på det. For du skjønner, det å sette foten på, det betyr at du skritter opp det området og sier, det her er mitt. Og derfor sier Herren rett ut til deg og meg nå. Han sier, se opp mot himmelen. Tell stjernene. Har du veldig stor tro, så få deg en stjernekikkert og begynne å telle enda mer. Men om du nå tar da, i første omgang nå, så mange som du ser med det blotte øyet, og teller de, så mange kan komme til himmelen på grunn av deg. Amen. Amen. Så mange kan bli frelst på grunn av deg. Herren bruker multiplikasjonstabellen. Amen. Priser deg, Herre, for ditt ord. Takker deg for at det er så sterkt, at det sprenger våre begrensninger, og godt er det. For du ønsker at vi skal bli løst ifra våre begrensninger og komme inn i din underfulle store plan, og bli gjenstand for din velsignelse, og bli gjenstand for hvordan du begynner å multiplisere i vårt liv. At du bruker gangetabellen. Jeg har vært veldig fornøyd, jeg, når du har brukt addisjonstabellen, men jeg må si det, Herre, nå kjenner jeg for, bruk multiplikasjonstabellen. Amen. Amen. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Jeg sier til deg som jeg sa til Abraham, for den som tror har del i den samme velsignelse,
og den samme mulighet til å bli velsignet som Abraham hadde. Han hadde ingen gjerninger han kunne rose seg av. Han hadde en stor Gud. Og Abrahams Gud er din Gud. Nå er det på tide, sier Herren, at du ser opp mot himmelen, og at du begynner å telle stjerner, og at du ser det her som jeg nå ser av stjerner, skal bli noe av frukten av mitt liv. Mitt ord, sier Herren, det er noe du må høre, og det er noe du må ta til deg, det er noe du må forstå, og da vil du oppleve at frukten kommer. Da vil du oppleve 30 ganger, 60 ganger, 100 ganger det som ble sådd. Og du vil se hvordan mitt ord, det multipliseres gjennom deg til andre som trenger det. Det er tid nå, sier Herren, for deg til å forberede deg, ikke på det verste, men på det beste. For jeg vil bruke min menighet i denne tid til en innhøstning som overgår alt det som tidligere har vært. Jeg vil ikke avslutte min menighets tilstedeværelse på jorden med en fiasko, sier Herren. Jeg vil la min menighet gå seirende fram. Jeg vil bruke multiplikasjonstabellen. Og du vil få se ting som andre som har levd før deg har drømt om og lengtet etter. Men du skal få oppleve det, sier Gud. Du skal få oppleve det. Du skal få oppleve den store finalen i min frelsesplan. Og derfor vil jeg bruke deg. Og du skal ikke bare tenke, det var godt at jeg ble frelst, Jesus, men jeg er kanskje den eneste. Nei, på grunn av deg vil mange, mange, så mange stjerner som det er på himmelen, og du kan telle, kan jeg la bli frelst på grunn av deg. Amen. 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 Hva er det? Salveflaske. Ja, den har vi. Vi har salveflaske. Vil du ha den med en gang? Jeg fikk det sånn for meg at jeg har lyst til at Sverre skal stå der. Skal vi lage en kø? Skal vi gå fram? Skal vi få Herrens velsignelse og salvelse over nå før vi skal ut og møte mennesker? Ja. Og nå skal vi gå i tro og vi skal ta det til vårt det vi har fått. Og så går du fram, og så tar du et skritt i tro, og så får du Herrens velsignelse med deg. Ja. Amen. Jeg er åpen for det. Jeg er åpen for det. Da gjør vi det, og så litt sang kanskje inntil. Ja. Så er det bare frimodig å komme fram. Gunnar, ja. Gunnar.
Han ventet på det løfte Herren ga. En liten sky på himmelen han så. Profeten kalte regnet kom med nå. Jeg hører susen av regn, jeg hører susen av regn. Til forbi og nei og nei, så er den samme nå som før. Om du bare åpner hjertes dør. Disiplene på salen samlet var. De venter på det løftet Herren gav. Han hadde det lovet den hellige ånd. Og mens de bad, de hørte at det kom. Jeg hører susen av regn, jeg hører susen av regn. Til det regnes tid er ei forbi og nei og nei. Jesus er den samme nå som før. Om du bare åpner hjertes dør. Er Gud den samme som i fortid? Vil han frelse kraft og frelhet i? Kan vi helt stole på hans ord? At helt utvel vinner den som tror. Jeg hører susen av regn, jeg hører susen av regn. Til det regnes tid er ei forbi og nei, nei. Jesus er det samme nå som før. Om du bare åpner hjertes dør. Om du og jeg til Jesus gir oss en. I barn til tillit til vår beste venn. Så skal henne sendes noen ned. Så vi kan fylles her på dette sted. Jeg hører susen av regn, jeg hører susen av regn. Til det regnet stig er ei forbi og nei og nei. Jesus er den samme nå som før. Om du bare åpner hjertet.